Det betyr mye for meg å få en slik pris fordi jeg synes alle de bøkene som var plukket ut var fine forfatterskap å følge med på videre. Og det stas å få muligheten til å kanskje bli lagt merke til i utlandet og få noen utenlandske lesere også. Og så det jo selvfølgelig stas det jo stas å bli lest, og så det stas å få penger. Så jeg visste ikke at jeg fikk penger før jeg fikk beskjed om at jeg fikk prisen. Jeg skal bruke de til å skrive på kontor og på kanskje en skrivereise. Kanskje kjøpe noen bøker, kjøpe en flaske champagne. Ja, jeg vet ikke. Ja. Jeg tror hovedpersonen i Bok om sorg går inn i en slags sånn kanskje det et overlevelsesmodus hvor hun ikke helt greier hvor det ikke noe rom til hennes sorg, men at hun blir stående og observere de andre familiemedlemmenes sorg over den broren. At hun derfor har ikke på en måte så mye spillerom, og hun har ikke så mye rom til å få satt ord på det hun selv føler. Hun nesten sånn lammet, tenker jeg. Ja. Jeg tror vi har en sånn forestilling om at på en måte, sorg skal gå over, eller at det skal bli lettere. Men jeg synes ikke nødvendigvis det blir det. Men sorg blir noe annet etter hvert. Og det gjør den kanskje også etter et år i den boka, hvor du på en måte, det ikke bare et år, men det et år og litt til. Så det peker kanskje fram mot at de skal leve med dette videre. Jeg tror folk kjenner seg igjen i hvor handlingslammet man blir etter at noen dør, og hvor på en måte, og egentlig hvor mye som skal ordnes etter at noen dør, med papirer og begravelse, og hvordan etter en begravelse så blir det helt stille, og så kanskje folk slutter å snakke til deg, og tror at nå sorgen over, og så står man der helt alene, og så det ikke sånn likevel. Jeg hadde mange tekster, korte tekster om sorg som jeg ikke visste helt hvordan jeg skulle strukturere. Og da begynte jeg å gi hver eneste tekst et tall. Fordi jeg føler at de tekstene følger hverandre og hører sammen, de som står tett etter hverandre. Og så ble den tallsettingen sånn strukturelt, en måte å gi den form på, eller ja, og som også kanskje viser på en måte hvor man befinner seg på en sånn sorgstadie, da. Om du tidlig i sorgstadiet, så du på nummer 1 og nummer 2, og når du litt senere, så du på 237, eller ja.